first act on today is the amazing Hamza Hirsi. Yes, hei alle sammen. Tusen takk for at jeg fikk komme. Mitt navn Hamza Hirsi, og som det står på baksiden her, en oppegående gategutt. Så jeg skal lese for dere litt utdrag fra diktsamlingen min, som heter Betongblomst, som også tilgjengelig bak her etterpå i pausen. Jeg vil starte med en lite utdrag av forordet. Inne i betongjungelen vokser det alle typer fargerike planter og blomster. Vi har ungdom som vokser opp i motbakke. Heldigvis for oss så skjer utvikling utenfor komfortzonen. For det har seg slik at betongblomster vokser og når større potensiale, ikke på tross av motstanden, men nettopp på grunn av den. Fy faen. Sorry, faktisk. I Norge er vi dessverre alt for godt kjent med fenomenet løvetannbarn, som omhandler barn vokst opp i vanskeligstilte forhold. På noen spesielt utsatte områder er det til og med vanlig at flertallet av barn og ungdom kommer fra vanskeligstilte hjem, ofte i blokk. Jeg selv er oppvokst på disse områdene, og har som følger fått erfare hvordan det er å føle seg misforstått. Vi blir støtt og stadig omtalt i medier, men de som skriver og prater om oss, prater sjeldent med oss. De tar oppmerksomhet i media og politikk og skylder opp. Det skyldes at Oslos stadig økende gatekriminalitet vokser. Myndighetene peker mot oss og viser til tendenser som de har feilet å forebygge. For å erklære sin moralske høygrunn. De diskuterer våre verste handlinger og situasjoner, helt uvitent om våre livsforhold. Derfor har jeg valgt å skrive denne diktsamlingen, for å fortelle litt fra innsiden. Dette blir litt mer spennende når jeg skal lese dikt. Så det første diktet mitt, det heter I blokka. Og det går sånn her. Jeg er oppvokst i blokka, og oppdratt av blokka. Hvor selv barn har historier som du kan få sjokk av. Om du har snakket om å være woke, så kan du møte på de som er årvåkne året rundt. Fordi man følger med på alt som går rundt. Ingen voksne vil være Ninja Turtles. Her vokser ingen firkløver. Og ingen vil være rundt byens største rotte. For kanskje du må se han i rettssalen og rocke. Man må spille spillet før man ender der. Alle kan påvirkes her. Det er derfor en rettssak behøver en aktor og advokat. Dobbeltmoral er byggestener i vår stat. Selv dommeren, når han ikke tar æreskrenkelse seriøst, men insisterer på å bli omtalt ærede dommer. Så jeg holdt meg våken med min bror i blokka. Samtidig gjør vi A4, for det er ingenting i dunia vi får nok av. At arbeid gjør deg fri, er like misvisende som da det stod på tysk. Og så vil jeg skildre litt hvor jeg kommer fra. Jeg kommer fra helt sør i Oslo, et litt område som heter Mortensrud. Og det min verden. Du får erfaring av hver befaring i min verden. Myndigheten på deg før du blir myndig i min verden. Jeg har vært min verges verge. Man vokser fort i min verden. Og tiden er mer enn dag og dato i min verden. Og min verden, Mortensrud, det en dyrehage. Og det skal jeg forklare dere litt om. Dyrehage. Trakten en magisk dyrehage. Her kan griser fly. Her kan griser i hester. Her kan katter kle seg som løver, og få ulv i foreklær. Her har ensomme kråker svakere hjem enn edderkopper, og aper blir mette på halve bananer. Så det stedet jeg kommer fra.
Og på Mortensrud så bodde jeg I blokk 37 på Kantarellen. Derfor har jeg satt favorittdekten mitt på side 37. Og det heter Søken. Søken. Et komfortabelt liv skal være en søken. Evig solskinn skaper ørken. Sement flyter I mine årer. Jeg treffer tungt der jeg tråkker. Ser jungel der du ser blokker. Like fyller flokker. Men her blir alle svartmalt. Men fåtal har kråker. Få ser gjennom maling. Grå bygg, fargerike stuer. Pigeons duer, og doves duer. Om du med meg, så med deg til det ender. Så når du ser meg, hils med begge hender. La oss stå rygg mot rygg som kappa. Om en hånd blir strakt av grådighet, risikerer den å bli kappa. Svett og tårer, vask bort tørken. Evig solskinn skaper ørken. Komfort en søken. Så, da jeg var 5 år gammel, så kom jeg til Norge, og så forstod jeg ikke så mye. Men jeg kunne 2 språk, etiopiansk og somalisk. Men I Norge snakker vi norsk og engelsk. Så var det 2 rappere som fikk meg til å få veldig lyst til å snakke norsk, og forstå og lese og kunne uttrykke meg selv. Kjent som Carpe Diem, jeg regner med at alle her vet hvem de Derfor har jeg skrevet et dikt som dedikert til dem. Som dere sikkert vet, så betyr Carpe Diem å gripe dagen. Så det dette diktet heter, Grip dagen. Mine ord rett fra hjertet. Fortsatt vil de se meg med seng og toalett mellom 4 vegger. Jeg har aldri solgt en løgn. Ennå blir jeg møtt med glasskår. De skal få arrangere 10 kniver med sverte, om jeg lurer noen for en krone. Jeg ikke mann om jeg selger en løgn. Ingen kors på halsen. Her sier vi Walla. Og etter hvert som språk har blitt så viktig for meg, så har jeg tenkt at I epilogen så må jeg fortelle litt om mine tanker om språk. Da. Det alltid en sammenheng mellom språk og identitet. Det vet jeg alt om. Om du tar linje 3 helt ned til siste stasjon, Mortensrud, vil du høre et helt annet språk enn det du ville ha gjort hvis du hadde tatt den samme T-banen andre veien. At folk snakker forskjellig kommer av ulike kulturer de relaterer til, og hvor man føler tilhørighet. For de fleste det en selvfølge å føle mest tilhørighet til nærområdet sitt. I hvert fall om man bor I et område hvor naboer har åpen dialog med hverandre. Her kan det være at slang og Her kan det være at slang brukes som en forenkling av det norske språket. Det trenger ikke alltid å være det. Det trenger heller ikke alltid å være arabiske ord som mikset inn I dette språket. Det kan være fraser fra popkultur eller en morsom vri på norsk ord. Det et faktum. Det burde ikke bli sett på som et integreringsproblem. Altså, kommunikasjon ikke begrenset til hva man ytrer. Ok, folkens, jeg skal bare si det rett ut. Det jeg prøver å si at det norske språket, og det med å snakke med fullstendige setninger, og liksom snakke helt riktig, da, som alle andre gjør, tradisjonell norsk, det ikke alltid tegn på hvor intellektuell du Og når noen snakker på en annen måte, eller ikke kan norsk, for eksempel, så må vi som mennesker også huske at norsk, det ikke en målestokk, for hvor smart eller dum du Det bare et verktøy som vi bruker til å forstå hverandre. Og så har det vært veldig mye sånn korte dikt, og så har jeg fått masse spørsmål I dag om hvorfor diktene mine så korte. Jeg ser på dikt som liksom oversette språk, jeg ser på det som om kunne veksle valuta. Og når det veksler fra en dyrere valuta, så må du bruke mer. Yes, tusen takk.